God kveld, folkens. Velkommen til en ny pratevideo. Det blir en såkalt lapskausvideo. Jeg prater om litt forskjellig. Nå har jeg 2-3 planer i hugget om ting jeg skal prate om, men jeg skal prate om litt forskjellig. Men jeg kan begynne med dagen i dag og natta til i dag, for i natt så har jeg søvet tidenes lengste natt for min del, tror jeg. Jeg har søvet ca. 15 timer. Jeg la meg rundt 12:30 i natt, og så sto jeg opp at 4:40. Så jeg lå i senga i 16 timer. Sov ikke hele tiden. Jeg brukte et par timer på å sovne, men jeg har ikke søvet fort enn 14 timer. Kanskje 13-14 timer med effektiv søvn. På dagtid så er jeg over en sau utover dagen, så jeg vakner ofte med gjennom mellomrom og har noen oppvakningsperioder. Men så sovner jeg ganske fort, så er vi litt i rykk og napp. Så sammenhengende søvn, det vet jeg ikke mye hardt da. Men jeg har i hvert fall søvet mer eller mindre i 13-14 timer. Og det er derfor da vi var i Sverige i går, og i forkant av Sverigeturen, så hadde jeg helt søvnløs natt. Jeg sov ingenting natt eller i går. Så jeg var vaken i over 30 timer, fra mandag til onsdag kveld, eller tirsdag kveld, fra mandag ettermiddag til onsdag kveld. Fra mandag ettermiddag til tirsdag kveld, så var jeg vaken i over 30 timer. Så det har vært en skikkelig maratondag. Med svensketur, skal ikke gå inn mer på den, for jeg har laget videoen allerede. Men jeg følte meg i hvert fall sånn noenlunde utvilt når jeg vaknet opp og stod på at 4:40 i efter. Så var det middagen i dag, det ble en av ferdigretter jeg kjøpte i Sverige i går. Jeg hamstret ferdigretter, jeg kjøpte 12 ferdigretter fra Dafgård og Findus. 6 av meg og 6 av samboeren. I dag så åpnet jeg den første pakka, det var Black & White som det heter. Ikke ordentlig black and white, og black and white, det forbinder vi jo med svinebiff og oksebiff, eventuelt kyllingfilet. Men det var to typer sånn nøttfersbiff som heter, sånn oksebiff, ikke oksebiff, men sånn karbonadeaktig greier da, kan man si. Det er karbonadedegg egentlig, laget sånn karbonadeaktig farsedegg. Og det var veldig godt. Det var to typer. Sånne karbonadeaktige biter. Og så var det sånne runde friterte potetkuler, poms noisette, som vi kaller det i Norge. Det uttales ikke poms noisette, men jeg kaller det poms noisette på min totningdialekt. Potetkuler og brokkoli og bernesaus. Det var innmari godt, og jeg var akkurat sånn passe mett i magen til at jeg kunne spise mer. Men jeg synes jeg var akkurat passe mett, så det var veldig godt. Jeg kom fra Findus. Og heter Black & White. Hvis du er på hypermat for eksempel Slottenberg, så bør du se etter Black & White fra Findus i skapet med ferdigretter. For den var innmari god og kan anbefales varmt. En annen ting jeg kom til å skulle prate på, det er at jeg så to mopeder som passerte meg i sted, som kjørte oppe mot Stertingdalen. Jeg tenkte sånn at når folk kjører klipper plen med motorklipper, og slår gras med sånn kantklipper og sånn, så har de ofte på seg hørselvern. Og det som slo meg er at når folk kjører moped og motorsykkel, da har de ikke hørselvern. Men det er jo ikke noe som bråker verre enn en moped eller motorsykkel som gir gass. Så jeg mener at når de kjører moped og motorsykkel, så bør de i hvert fall ha hørselvern. Når de bruker det når de slår plen og gras og sånn. For jeg vil si at en moped og motorsykkel bråker minst like ille som en grasklipper og en kantklipper. Så for min del så vil jeg nok vurdert hørselvern. Når jeg skal kjøre, så er det bråkete kvekkspola, mopeder og motorsykler. For det er verste lyden jeg vet. Så er det mopeder og motorsykler, ikke noe som lett verre. Skjær i øret når de kommer forbi. Passerer. Så mopeder har veldig sånn skjærende lyd. Motorsykler har litt grøvere lyd, men veldig sånn plagsom lyd da også. Så det er noe av det verste lydet jeg hører i tillegg til babyer som grin. Og unger som grin, og både små og store unger som grin. Det er, tror jeg, de tre verste lyder jeg kan tenke meg. Motorsykler som gir på, mopeder som kjører, de lett like ille skjønt de gir på og kjører jevnt, og små og litt større unger som grin. Det er noe av det verste jeg vet å høre. Det er verste lyder de skjærer i øra. Jeg får det som vondt inni meg når jeg hører mopeder og motorsykler og små unger som grin. Så slik at jeg er glad at jeg ikke har noen små unger i hus. For det er bjeffing. Jeg er ikke glad i det heller. Men heller bjeffing enn unger som grin, altså. Så da har jeg pratet om hvem verste lyder jeg vet om, verste ulyder. Hva som kommer på første, andre og tredjeplass, dette her, det vet jeg etter. Men jeg tror jeg sett mopeder på første, motorsykler på andreplass, og unger som grin på tredjeplass. Når det gjelder den mest plagsomme lyder jeg kan tenke meg. Å
Akkurat dette kunne tenkt meg å høre deres mening om i kommentarfeltet. Bruk kommentarfeltet og skriv kanskje om 2-3 verste lyder du vet om, som mest plagsomme lyder du vet om. En 2-3 verste lyder du vet om, skriv der i kommentarfeltet. For så om noen tenker enig med meg, eller om noen har noen andre forslag til andre lyder ikke plages av enn det jeg har nevnt. Så det kan du gjøre som en liten sånn respons på denne videoen. Nå har jeg pratet om tre forskjellige ting. Lang natt søvn, middag fra Findus og plagsomme lyder har jeg pratet om nå. Og at mopeder og motorsyklister bør bruke hørselvern. Da tenker jeg over under denne lille videoen her. Takk til dere som har sett på. Vi hører snart igjen til en ny pratevideo.